Radioresepsjonen, det er Tore. Tore. Jakob Maurseth som ringer deg fra Wonderful Hønefoss i Buskerud. Hei, sannsveisa på deg, sann, og tjobing og faller allera. Hei, Jakk. Hva sier tjobing, Tore, mann? Tjobing. Og etter ungene, tjobing til deg, Tore Sagen. Tusen takk. Hva skjer i NATO? Ja, da, jeg sitter her i rullestolen min og prøver å tjene til livets opphold, jeg vet du. Dagene kan jo bli lange når man sitter fastlåst i en rullestol, selvfølgelig, men jeg har alltid hatt et stå-på humør, stukken. Ja, men sånn, tjoving og 3x3 hippura for at den bilulykken tok fra meg følelsen i begge beina. For hadde jeg hatt to velfungerende bein, Tore Mann, så hadde jeg sannsynligvis vært for aktiv. Noen avrevne nervetråder skal ikke få sette kjepper i hjula på Jack fuckings Mauseth. Nei, Carpe Diem og Levi Dagsen var den siste. Se muligheter der andre ser utfordringer, Tore Mann. Har du sittet opp og lest sånne selvhjelpsbøker igjen nå, Jack? Hva mener du da? Hvorfor tror du det? Nei, det høres bare litt sånn ut. Altså, jeg har alltid hatt ekstrem selvrønning på mitt eget handicap. Alltid! Det er jo bra det da, at du har selvrønning på at du er lam. Altså, jeg heter ikke lam, det heter person med motoriske og fysiske utfordringer. Takk for det. Det er helt kong å ha selvrønning på eget handicap, Torvann, så det ruller bra med meg. Det ruller meget bra. Flott. Tenkte kanskje chit-chatten skulle være i et minutt halvannet til, så jeg kan like godt spørre hvordan går det med deg. Du, det går greit, men jeg har ikke all verdens tid til å sitte og slarve med deg. Ikke noe stress, Torvann. Jeg er vant til å bli nedprioritert i de aller fleste sammenhenger. Jeg har ikke sett noe annet enn andres skritt i selskapslivet de siste årene, men jeg har alltid syntes at fitter og baller er mer interessant enn fjes. Nei, sånn stående buffet er vel ikke helt ideelt for deg? Nå holder jeg på å le meg skakkjæl inni meg. Slå meg på låret her jeg sitter. Kjenner ingenting. Nei, det var ikke sånn ment da, Jakob. No problem. Jeg skjønner at dere går og har masse å gjøre, mens jeg må sitte her og stirre på pinnsamlinga mi fra OL-94 og vente på at hjemmesykepleia, og som jeg nå har blitt ulykkelig forelsket i, skal vaske meg i rassen og stjæle en 200-lapp fra lommeboka mi. Så hei opp, og tjokke dårlig seg. No problem. Og jeg peller opp signaler som en drar bare. Oi, der kom den her litt av tåret. Det må være gledesåret, for jeg er så glad at det bare kvartparten kunne vært nok. Hva kan jeg gjøre for deg, Jakk? Ok, kult at du spør. Jeg prøver å bruke dere inn til diverse jobber for dere gutta og kutta i radioresepsjonen. Jeg er jo manageren deres. I følge deg. I følge meg. Så nå skal Petter Stordalen arrangere togaparty igjen. Han vil ha noen halvkjente fjes til å være servitører. Og jeg mener, altså, dere er jo litt grann kjendiser, men ikke Bjørn Dæhlie og Jan Fredrik Karlsen kjendiser. Nei, det er nok riktig. Men så er det litt kult at dere tre gutta fra Kalkutta går rundt som romerske soldater og skjenker litt champagne og serverer litt snitter til finans og kultureliten. Petter, er ikke det kult, da? Det høres jo megadøft ut. Hva er betalingen? 2 sekunder, tror jeg. Jeg har det på en lapport. Kult. Ikke legg på. Nei, jeg vet. $150,000 på deling. Glem it. No, svett, Tore. Jeg har ikke lovt Petter Stordalen noe ting her, så det er null stress. Jeg ringer raske, men jeg har ikke noe problem. De stiller de. Takk for hjelp og hilse ut av så mye. Jeg ruller tilbake hølet mitt og ringer hvis du duker opp nå. Det er grei. Ha det. Ha det. Hei.